Her om dagen traff jeg de her to karene, begge pensjonister, i full gang med å sage tømmer oppe i Kittdal. Mor Stangeland og Knut Jentoft, dere er begge to pensjonister, men har dere startet opp med egen bedrift? Ja, vi må ha noe å gå til. Hver morgen klokka ni, så er vi på saga. Det er veldig meningsfylt aktivitet, egentlig. Ja, men nå kunne dere logge på sofaen i underbuksa og sett på sporten i stedet, men hadde ikke det vært en mye behageligere tilværelse? Nei, det her er også kjempegøy å se at det blir noe igjen etter at du holdt på litt av sånn. Du snur og ser tilbake og ser at du har skapt noe og tilført noe, rett og slett. Vi har et produkt som vi kan selge. Hvordan kom dere på denne ideen? Det vet jeg ikke egentlig. Vi pratet litt om sag, og så fant vi ut at skal vi kjøpe sag, sier mor. Ja, så beit jeg på. Og så har vi da endt opp med et sameie. Her slik at vi har halvparten hver av det her sagbruket. Og det begynner å bli ferdig nå. Og nå begynner vi å få kontroll på kvalitet og gjøre ikke så mange tabber lenger. For det er en mulighet for å skjære i stål her. Ja. Hvor lenge har dere holdt på her nå? Vi har sagd, nå er vi på andre vinteren faktisk, vi sagde en vinter uten tak over haug, og det var ikke artig. Nei, det var jo mokka snø og is. Og... Hvor store investeringer er det her? Tilsammen så har vi faktisk brukt 200 000. Ja. Men det er inkludert en traktor til ca. 60. Akkurat. Men det er jo grunnarbeidet koster en del av oss. For det må jo stå i ro. Ja. Hvordan har dere finansiert det? Nei, vi har betalt tatt kontant. Tatt av lommeboka. Ja, det er det beste. Ja da, nei, vi betaler etter hvert. Vi har ikke behov for driske ditt heller, skjønner du, så nei, det går greit. Ja, ja. Ja. Og så har vi gjort det selv, selvsagt. Alt arbeidet selv. Alt arbeidet selv. Ja. Og uten å støtte, kommunal støtte eller noe? Ingenting. Nei. Ikke 5 øre i støtte. Nei. Det trenger vi ikke. Nei. Vi er pensjonister, vet du. Ja. Tømre, hvor, det skal jo en del tømmer til deg som sag som det er. Hvor får dere det fra? Vi høgger i februar-mars. Så har jeg vært så heldig at det er et plantefelt på Elvevoll som skulle fjernes. Så foreløpig så har vi god tilgang. Ja, vi har to sesonger til ja, på det der. To år til hvertfall. Ja. Og så kommer jo folk og lurer på om vi vil ta tømmer hos de. Så vi har egentlig ikke problem med å skaffe oss tømmer. Nei. Nå har jo materialprisene gått i været sånn over hele verden av mange årsaker. Har dere merket at etterspørselen har blitt større her hos dere? Ja, det er klart. Men nå har vi akkurat sagt at vi selger materialer. Så om man øker, det vet vi ikke, men vi ser jo at det er folk som vil ha materialer, ja. Ja, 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 for det, vi ligger jo godt under i pris. Ja. For vi har jo ikke samme, det er jo ikke kvalitetskontrollert, og det er jo ikke justert virke. Dette er jo rett fra saga. Ja. Men nå kan dere jo skru opp prisen litt grann når priserne ellers... Ja, men vi legger oss jo under de priserne som er... Ja, godt under. Ja. Vi er jo ikke momspliktig forløpig. Og så har vi har jo fordelen at vi kan sage akkurat det som folk trenger. Altså, hvis du har bruk for en sånn ukurant, en litt annerledes dimensjon, så sager vi det. Da finner vi en stokk som passer til det. Og så sager vi akkurat sånn som du vil ha det. Ja. Hvem er det som kjøper hos dere? Det er både bedrifter og motorsykkelklubben ringte i går, og entreprenører skal ha, og privatfolk, og lever til hytte. Og... Ja. Hva slags materialer leverer dere? Det er, altså vi skjærer alt som vi får tak i, men det er jo gran vi har, og så har vi tilgang på noe furu. Ja. Ja. Og vi får mer furu også. Ja. Og hvis ikke vi har noen som vi sager for lager, så er det jo om å gjøre utnytt av stokken. Altså minst mulig bakgrunn. Det er jo det som er best økonomi. Mm. Og da sager vi de dimensjonene som er. Det vi har fordelen av her, denne sager kan vi sager. Vi målte opp i går, man kan sager 6,40 meter lange. Og det er ikke kurant, altså. Ganske langt. Det er ikke så mange som gjør det. Det er spesialsort i mange med sager. Ja. Og det var jo sånn vi sagde også nå på, vi sagde en på 22 ganger 7 centimeter. Og du vet, det,
Altså, det var det som var behovet. Ja. Og da sagde vi det. Ja, i litt av underkant av 5 meter. Ja, 5 meter. Nå er dere, som dere sa, pensjonister begge to. Og hva er planene videre? Nei, nå skal vi drive det her da. Vi skal saga så lenge som vi er klar. Ja, vi skal holde på med å kose oss med det her. Det er jo litt sesongbetont. For i februar, mars, og helt, kanskje mot april også, litt avhengig av tæla, så må vi jo hugge. Og så gjør vi andre ting imellom i perioder, og så sager vi i perioder. Ja. Men det er veldig høvelig. Klokka 9 er vi på saga. Ja. Er det en fulldagsjobb dere har her? Nei, det er halvdag. Det er halvdag vi jobber. Halvdag? Ja. Mm. Man må jo gjøre andre ting. Vi skal jo stelle med andre også. Sånn, vi skal jo lufte av bikkje, og du kjenner jo det du er til. Så, og så skal man jo, altså helsemessig, så er det passelig med halvdag. Ja. For det er jo fysisk arbeid også. Ja. Men dere er jo sprekepensjonister. Hvordan holder dere i form? Altså, dette her er såpass fysisk at det er flott fysisk aktivitet for å faktisk holde kroppen i gang. Altså. Ja, jeg merker det veldig bra. Og noen tunge løft, selvsagt, men vi har en traktor med tømmerklipp, og det er veldig nyttig redskap for å fylle opp benken her. Ja. Hele dette med å save tømmer er jo faktisk et kjempemessig miljøtiltak. Dette er karbonfangst. For når vi tar stokken inn her, og det blir materialer av han, og han kommer i en vegg, så står han der. Og der er karbonet fanget. Så det her er karbonfangst. Vi bryter i kretsløpet. Så også, det her er miljøtiltak. Også når vi sager, og når vi fritt, så plukksager vi. Altså, med renske, med plukksager. Altså, du tar ut enkeltstokker. Så det er jo også en del av det. For det er jo egentlig skogskjøtsel, dette her. Ja. Ja, for det som vi gjør oppover her, i lia her, her plukker vi jo de stokker som er trengs å tas. Det er ikke snakk om flate hoksen? Nei. Plukker et tre her og et tre der.